Ny dag i Amalie Vlogs. Nei da, kan du kalle det det? Nå skal jeg fortelle hva vi skal i dag. Vi skal på kinoen med skolen. Ja. Nei, vi skal se på foredrag. Og så skal vi se på film. Vi skal se på sånn foredrag om hvordan søke jobb og sånn. Men det gjorde vi jo fjor også, så... Det er sånn der, hvordan lage bra CV og sånn. Så det er det vi gjør i dag. Amalie kjører, sjef. Flinka. Der, ha det! Sånn, nå er jeg hjemme fra skolen, holdt jeg på å si. Nå er jeg hjemme fra kinogreiene vi holder på. Det er sånn foredrag-ting. Fy søren, det er jævlig litt. Jeg skal opp på butikken. Unnbyen også, for de var veldig støgg nå. Jeg har jo ikke fått sminke hele ansiktet heller. Vippene mine er helt på trynet nå. Jeg vet ikke hva som skjedde, men plutselig en dag så hadde jeg sovet skikkelig feil, så liksom alle vippene på det ene øyet, det her, de bare falt av liksom. Og jeg er rød i trynet fordi jeg har tatt sol igjen. Men nå så skal jeg på butikken, så skal jeg kjøpe inn til vårruller, fordi jeg hadde veldig lyst til å lage det i dag. Han sier bare borte denne uka her, han er på sånn klasseturgreie. Ja, som sagt så får jeg ikke filmen når jeg kjører, fordi hele dritten flytter på seg når jeg kjører, og snur seg og sånn. Jeg tror ikke jeg tar andre inn på butikken fordi det er nærbutikken, og det er dritflaut for meg, så ja, vi snakkes. Jeg kan vise deg hva jeg bruker i hårruller da. Jeg bruker kålhode, gulrøtter, så kjøttdeig, jeg liker best å bruke kyllingkjøttdeig. Så bruker jeg sweet chili, og sojasaus og løk, eller hvitløk. Så bruker jeg filo da, jeg bruker helst to pakker fordi det blir som regel litt mye, og da er det veldig godt å spare på disse herrene hårrullene og spise det på kvelden eller morgenen. Jeg kleder meg til mora, for da skal jeg ha med vårruller på skolen, liksom. Det er sånn der, fy faen, denne dagen her blir bra. Jeg tenkte at jeg kunne vise dere litt sånn hvordan jeg gjorde det her, sånn at hvis noen har lyst til å gjøre det også, så er det bare å følge med på meg. Så skal jeg spille bowling med noen venner, noen gutter og noen jenter og litt sånn forskjellig. Jeg vet ikke om jeg får filme så mye når jeg spiller bowling, men forresten så tok jeg tannbleiking i går. Jeg er litt hvitere, men ikke så mye. Men ja, jeg skal prøve å få flokka bitt litt, men jeg vet ikke om de vil være med eller hva som skjer. Men vi snakker i hvert fall litt senere, men det jeg har gjort er at vi har spist, og så jeg på litt YouTube-videoer, havna borte i grøfta, vet du, og kikket på ting jeg aldri ville sett på hvis ikke jeg kom inn på det. Det er egentlig bare det jeg skulle si, så da er det bare å følge med i videoen. Det var sløy, Karl, altså. Det er da.
Så nå har det blitt en del senere, og klokka er 11:30, tror jeg, vet du som ble. Nå skal jeg bare fjerne det lille jeg har av sminke på trynet mitt, som da er bare litt pudder. Så dusje, og så skal jeg legge meg. Jeg var i hvert fall på bowling, det var sykt tydelig. Jeg vant. Jeg prøver å bli flinkere til å ikke vaske håret så ofte, så jeg vasker bare kroppen. Kommer svart. Pilla mi. Skal bruke litt tea tree water fra Lash. Jeg ble egentlig å spraye det bare sånn på drynene her. Så la det synke litt inn, vet du. Så bruker jeg verdens beste moisturizer, og det er Clinique sin Dramatically Different. Den er sinnssykt bra. Så jeg bare tar én pump, egentlig, fordi den er sinnssykt drøy. Så skal jeg pusse tennene. Da bruker jeg det. Ok, det var det. Jeg tror jeg avslutter vloggen her, fordi jeg skal, etter det her, så skal jeg bare, da skal jeg ta på meg pysj, men altså skal jeg ta på det, og så skal jeg gå og legge meg. Tusen takk for at du så på denne vloggen, og husk å være med i morgen. Ha det!